Måtte døden utradere meg. Måtte døden utradere meg. Måtte døden ut... Måtte døden utradere meg. Måtte døden ut... Døden. Måtte døden utradere meg. Utradere meg. Måtte døden utradere meg. La meg slippe dette livet. Slippe. La meg slippe dette livet i lidelse. Ser dere hva jeg... Ser dere hva jeg nå må gjennom? Forbannet være den mannen som jeg ektet. Som jeg viet mitt liv til. Viet mitt liv til. Viet mitt liv til. Han som nå har forlatt meg. Forlatt. Forlatt meg. Og ektet kongens datter. Han som nå ligger med sin prinsesse oppe på slottet. Og min kjære far. Og mitt kjære land som jeg forlot og vanæret. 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 Da jeg drepte min lillebror for å frykte med jassen. Jeg kan aldri vende tilbake til mitt fedreland. Og denne siste setningen er avgjørende. Jeg kan aldri vende tilbake til mitt fedreland. Da jeg flyktet med Jason, begikk jeg den grusomste udåd. I flere år har jeg forsøkt å fortrenge dette mørke minnet om meg, som holder kniven opp mot min lillebror. Jeg var så forelsket i Jason. Og samtidig var jeg så redd. Så redd? Så redd? Så redd. Ja, så redd. Min kropp og min forstand. Forstand. Min kropp og min forstand var ute av kontroll. Forbannelsen startet antageligvis i det jeg drepte min lillebror. Både min og Jasons forbannelse. Drap kan ikke være en forutsetning for kjærlighet. For et forhold, for et ekteskap. For en familie. Men vi må ikke glemme at Jason også drepte. Men han drepte som en mann, og som en soldat i krig. Men hvorfor er kvinner som dreper for kjærlighet verre enn en mann som dreper for et råttent saueskinn? Jeg var i virkeligheten ikke så irrasjonell som jeg som trodde. Nei. Vi kvinner uttrykker våre følelser bare mer åpent og uthemmet. Åpent og uthemmet. Åpent og uthemmet. En menn. Vi er ikke så redde for våre følelser. Redde. Vi er ikke så redde. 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 Nei, redde. Redde. Mm. For våre følelser. Jeg startet å formulere en plan. En plan for hevn. For hevn var min eneste mulighet. Vi kvinner er dømt til et ulykksalig liv. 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 Ja. Først er det forventet at alle kvinner trenger en mann. Og når vi finner en mann, oppfører han seg som om han eier vår kropp. Denne mannen, først tiden vil vise om han er god eller ond. Og ettersom
Men, snakker Solita, det er jo umulig å vite hva han vil, eller hvem han er. Men det er en gammel tekst. Men den ble jo skrevet for 2446 år siden.